camping av beste flåte, TikTok mot YouTube. Med meg på laget så er det turentusiast Manke Gard. Og på YouTube-laget er det meg, Martin og Tonje Gilje som skal bygge den beste flåta. Vi har en time til å bygge og sjøsette den best mulige flåta. Det vi får poeng for er raskest, penest og mest funksjonelle flåta. Tida starter nå! Hvor går du til å et noe, Gard? Det resten TikTok er statskanalen der, her. Gard er en naturens mann, som Oliver var inne på. Han er sånn, ja, dere vinner, så vi får litt selvtillit. Og så vinner de, fordi de er så handy. Jeg har aldri brukt den sånn før. Hvorfor du ikke bare lyst til å knuse dem når de har så sykt mye selvtillit? Det er jo dritirriterende. Jeg føler ingenting. Du må jo føle noe! Skal vi bore inn i tønnen? Da går det med tom for luft. Ok, ja. Du vet at det er du som gjør det fysiske arbeidet? Ja, det er det, ja. Men jeg er veldig god til å bli fortalt hva jeg skal gjøre. Jeg er ikke så veldig god til å fortelle andre hva jeg skal gjøre. Ok. Det vi begynner med er at vi må... disse tønnene må vi bruke for å flyte. Og oppå de tønnene, så vi må legge de ned sånn. Og så må vi legge pallen oppå. Ja! Ja, ok. Skal vi bare prøve å lage noe? Bare ta det på gefilen? Ja, vi kan ikke begynne å google noe. Nei, det er ikke lov. Vi har en tønne her, en tønne her, en tønne der og en tønne der, og så paller oppå. Og så skrur vi de ned i tønna. Ja! Jeg tror vi bare må gjøre det. Nå har vi startet. Oi, du, de tar tønna oppå. Nei, de må ikke se på oss. Vi lager den beste, tror jeg. Men det jeg skjønner minst er hvordan de der skal festes. De er i gang, de borrer inn i den greia der. Ja, nå må vi skynde oss, Gard. Sant? De sitter i et eple og tar helt kulant. Det gjør vi annerledes. Vi har fire, tar en lange, flyter som en faen. Vi skal ha det hyggelig. Ja, ja. Jeg har en stor drøm om å bli sånn båtdame. Jeg har liksom strøget på båtfører på en toårige. Åja. Og så dette er liksom min måte å vise at jeg er god nok, på en måte. Åja. Vi skal vinne. Kanskje du har litt lyst til å prøve, Gard? Ja. Ok. Jeg synes ikke du bidrar til oss. Kanskje du begynner med der, da? Hvor kører vi? Jo. Føler meg litt utnyttet. Begynner å merke, da. Det er ingenting jeg tyder på. Jeg synes appen er å se det på. Hva sa du, Oli? Får jeg hate? Nei. Hva sa du, da? Jeg sa at vi samarbeider bra nå. Nei, det var ikke det du sa. Jeg synes de ser litt stressa ut på andre siden der. Nå er det da krangler allerede. Nå er det krangler. De er bare gode med. Jeg lurer på om de to har noe på krangler. Men jeg føler meg og deg liksom, vi har mye fred her. Burde vi ha et lagnavn? Ja! Det burde være noe havrelatert da. Piratkameraten er litt teit. Piratkameraten? Jeg kan ikke piratkameraten. Kan vi ikke det? Nei. Ok. Noe med katt? Kanskje. Liker du katt da? Jeg er allergisk, men jeg kan godt hete noe med katt. Havkattene? Havkattene? Er bra. Ja, jeg liker det. Ok, her har vi platene. Jeg har ikke helt skjønt konstruksjonen enda. Jeg tenkte at vi gjør dette bare en gang til, og så for å line de to sammen, så bruker vi de platene oppå. Og da var det en god idé å saga de to? Ja, for vi hadde bare én, så jeg tenkte sånn, det er dumt at vi bare har én jævla lang igjen. Ja. Størrelse har ikke noe å si i denne sammenhengen. Har størrelse noe å si? Det skal du finne til deg. Nei. Det viktigste er å være hyggelig. Er det det viktigste? Ja. Du, vi vinner ikke med å være hyggelig. Men jeg mener det sånn uten å kødde rolig. Nå ser vår flåte bedre ut enn med oss. Å ja, de skal... Oi. Men de skal ta fire dobler, da. De er så sykt irriterende. Du har ikke gjort hva de har gjort. Jeg har gjort sånn. Jeg visste det igjen. Så. Du på mitt lag, det går fint. Vi har plutselig masse mindre plass å sitte på enn dem nå. Nei. Vi har masse plass å sitte på her. Ok. Er ikke vi gode venner da? Jo da. Vi kan være tett, vi. Ja, for de gjør det motsatt av oss. Ja. Men det er fint, det. De vil heller ha en mer litt avlang igjen. Men det viktigste er ikke lengde, men tykkelse. Du vet alle store skip? Ja. De har en nødbåt. Hvis noe går gærent. Du har sett det på Color Line sånn? Jeg har sett det på Titanic. Ja, ikke sant? Så har vi den her. Og så knyter vi den på. Ja. Og så hopper vi på den i stedet. Nå er vi jævlig gode, Gard. Hva faen er det? La en pumpe her, eller? Skal vi springe her, mann? Må man ha noe pumpe?
snakkes om 10 timer når jeg blåser opp denne her. Nei! Det datte ned. Alle skruene. Men mister vi noen? Jeg vet ikke. Nei, jeg tror det går bra. Jeg kommer ham tilbake. Det er ingen som er hjemme. Og så glemte jeg at vi bare møtte et par folk som altså, pippen. Jeg tør ikke å spørre. Kanskje du kan begynne å blåse opp den ballongen ditt? Jeg kan ikke blåse ballongen. Jeg kan ikke bare. Jeg klarer den ikke. Vi bevitner altså her en voksen mann som ikke klarer å blåse opp en sånn der badedyn. Jeg kan kanskje alt gå underliggende da. Ok, den var ikke så lang da, men... Jeg kan ikke trykke over å klare den! Sånn. Nå må jeg tenke selv hva jeg prøvde her igjen. Faen, så blir det særlig, ja. Jeg får ikke fred kjela før jeg testet deg. Ja, men vi har jo ikke så mye tid. For at det skal være enda mer stabilt enn det det er nå, for det er jo kanskje det viktigste, er at vi snur flåta, og så prøver vi å skru på den under, så tønnene sitter enda bedre sammen. Når den går ut på vannet nå, så sklir bare alt fra hverandre, selv om vi har skrudd. Åh, nei! Martin! Det blåser! Nei! Flamingoen! Flamingoen! Diririrri, diririrri. Dette, diririrri. Sånn, nå har vi en åre. Her er håret. Bra, Martin! Ja, jeg har en idé. Tore. Ikke. Det har. Jeg visste ikke at jeg var så dårlig fysisk. Nei, nå ble jeg demotivert, ass. Kom igjen, da. Nå saga her funker jo faen ikke. Hvor er andre sagaen vår? Hva kan du drive på med? Du er gard! Gard! Har dere oss de her tau for oss? Ravere. De vinner på uærlig vis hvis de vinner nå. Det er kun Bugatti her, og du har blått bra! Men se, det ser som en katt. Det er en kattehale. Ser du ikke det? Det er kattehale! Åh, det er med havkattene! Havkattene? Wow! Jeg føler vi hadde en bra innspurt nå. Ja, det hadde vi. Vi var kreative nummer 17. Ja, det er jo det vi går på. Helt i praktiske, men vi er kreative. Er du med meg? Med. La oss prøve, da. Ja! Dette er dritbra! Ja! Ok, da er mesterverket ferdig, og denne flåten har jeg valgt å kalle for knuseren. Oliver, kan ikke du ta oss litt igjennom hva som skjer her? 100%. Akkurat her sa vi sånn at vi rart skip. Det er for å skremme andre skip. Wow, et stort dyr. Ikke sant? Ikke sant? Og så, som du ser, så har vi også festet fast en livsbøyle. Hva kan man si? Farlingsdyktig skip har ikke en ordentlig redningsbåt. Det... Og det har vi sørget for. Det er jo det her, beist, Martin! HMS. Jeg føler at vi har en mye mer stabil flåte enn de andre gutta. Vi har gjort den pen med kattehalen vår. Vi har laget egne årer. Jeg har skikkelig tro, hva sier Martin. Veldig bra jobba. Lige så. Go Team YouTube. Team Havkatter. Jeg har vært så selvsikker hele dag, og nå er jeg livredd. Men av en annen rar grunn, så tror jeg liksom at vi kommer til å klare å sitte oppå denne. Ja, jeg tror det går fint. Jeg tror jeg har synes mer sur på de andre. Oi, jeg er litt redd, Martin! Åh! Kom, ah! Flyter! Ja, det flyter jo bare det! Ja! Det er en så gale hus som du får, det! Raft! Vi er en! Fy faen, Tony, jeg ser stedet ut! Se på de! De er der over oss nå! De som er ganske! Dårligste! Jeg har ikke sagt ja til det. Ok. Martin, hike meg opp. Tony, dette kommer til å gå drit fra. Jeg går på først. Ok. Stay strong! Shit, du skifter! Ah! Jeg er oppå! Martin? Martin! Ja, nå er det i gang. Og nå er vi ute på flåta. Å, fytte grisen. Det her. Det ser jo som den ligger stabilt, da. Ok, vi må prøve å snu den. Ok, vær forsiktig. Skal de prøve å komme seg i denne retningen, da? Det er nok bedre. Ja, ok. Da skal jeg tilbake inn hit i går. 1, 2, 3! 1, 2, padle! 1, 2, padle! Oi, oi, oi! Oi, oi! Yes! Der er jeg der! De har blitt et uttrykt fartøy! Å, det er godt! Nå kan vi ha noe redd! Martin! Vi må svømme!
faen! Nei! Det skjedde så brått! Det er så perfekt. Og da prøver du å snu den. Ser du de prøver å snu den? Nei, burde bare hoppe opp igjen. Hva er det du gjør? Jeg er årene nå. Dette her skal ikke skje. Men jeg kommer til å snu meg. Ja! Martin! Nei! Nei! Martin, det er ungdom! Kom igjen, Antonia! Det er en god hylle, ass. Martin er nå forlatt. Martin er jo superego. Det er ikke noe aldri skjedd med oss, for vi er så gode venner. Ja, det er det, sier jeg. Det er litt for skjev nå, eller? Ja, det er den kom litt sær. Det var vi på innsmulten, det var 2 meter igjen. Tonje, verdens hyggeligste langevenninne. Ja. Han fløy og går fra midt ut på deg. Satt bare her av seg selv. Ja. Jeg kunne ikke ta for det. Den seila bare av gårde på dagen. Jeg vil se dere å gjøre det da. Lykke til. Takk, takk. Altså, det som er utfordringen som vi ser her nå, det er at andre laget, de har jo bunnplate på båten sin. Vi må sitte på hver vår side og prøve å holde balansen. Jeg har ikke så tro på selve båten, men jeg har tro på redningsskøyta. Let's go! Oi, den flyter! Jabba! Den flyter faen! Wow! Fy faen, den gjenger mye verre enn vår! Mye verre enn vår! Vi kommer til å gå over med én gang på her gang! Jeg gleder meg så sykt å se de sliter der borte. Jeg tror de kommer til å vogge mye frem og tilbake, men jeg tror liksom at de kommer til å henge seg litt på. Vi begynner å komme i farevann for høyre, altså. Jeg skjønner ikke helt hvorfor de har med seg den flamingoen. De mener at det er en redningsflåte hvis de faller uti. Men jeg tror ikke de kommer til å klare å sitte på den, eller jeg har ikke helt skjønt det. Nei, jeg tror de kommer til å synke. Jeg går over på denne båten. Jeg har fått det. Jeg har det. Ja, ikke sant? Den tipper allerede. Nei, nei, nei. Hedder du? Og det gikk. Hva er det? Med en gang! Hæ? Yes! Gå! Leve! Nå må da. Hva jeg visste? Tenk om du bruker flamingo nå. Ok, jeg vil nå roer. Jeg vil nå roer du nå. Jeg ror. Du må ro. Jeg ror jo så faen, det. Er ikke det det har gjort? Nei, jeg håper dommeren tenker på at vi var på flåta veldig mye. Og at vi til og med, eller i hvert fall jeg, kom opp igjen. Ja, men for lagets del, at vi liksom brukte flåta så mye som mulig, da. Vi tar dem så jævlig, da. Hæ? Hva er det her? Jævlig, nå kom tilbake. Fy faen, du er tung og godt! Skal jeg ha hjelp? Hold! Ja, kom igjen da! Nei, det var jo en kul rosa flåten de hadde bygget helt selv. Jaaa! Jævlig bra jobb over der! Ja da! Og vi måtte se om noe annet. Ja. Seierne vår. I kategorien tid, alt for dem som var raskest tilbake i brygga. Da går seieren til Ole Brygga. Det visste vi. Det går bra. Funksjonalitet, altså hvilken flåte som holdt seg lengst flytende vei, riktig vei, går til Martin. Ja! Juryen har her valgt å legge vekt på et designelement i dag rundt sikkerhet. Prisen går til Oliver Udgaard. Ja! Redningsflåten, selvfølgelig! Nå snakker du ikke like stort, Martin! Det var noe å gi oss en båtsal. Det var veldig hyggelig å konkurrere mot deg. Lige måte. Det er jo ikke logikk i den avgjørelsen! Det er jo det! Her har vi noen som sender på butikken, og her har vi noen som sender på teknikken. Uansett, lik og abonner, og gjerne kommenter hva vi skal bygge og konkurrere i neste gang. Men dere kommentarfølgere, dere som ser på videoene, kommenter hvis dere heller mener at vi skulle vunnet. For dette her, nå valgte de bare fordi jeg har vunnet så mye, egentlig. Martin. Jeg kan ikke tro det. Nei, det går ikke an.